Da skal vi ta for oss den delen på NDLA sine nettsider som handler om ytringsfrihet og trykkefrihet, og som ligger under feltet tema mediemakt. Vi skal først bare se på huskelappen. Alltid lurt å se på huskelappen. Vi husker at ytringsfrihet betyr at alle borgere har rett til å uttrykke meningene sine i tale og skrift. Vi kan huske at trykkefrihet betyr at myndighetene ikke har lov til å kontrollere hva mediene sier og skriver. At de ikke kontrollerer det. Så kan vi også huske at prinsippet om ytringsfrihet også er nedfelt i den europeiske menneskerettskonvensjonens paragraf 10 og i artikkel 1 i FNs verdenserklæring om menneskerettighetene. Sånn at ytringsfrihetsreglene er altså forankret i internasjonale avtaler. Når vi nå skal snakke om ytringsfrihet og trykkefrihet, så har vi altså fått med oss at dette er et viktig prinsipp i et demokratisk samfunn. Og vi skal få med oss at det betyr at dette gjelder alle, enhver norsk borger. Vesentlig også når du leser dette her, er at du får med deg dette med at i vårt land så ble prinsippet om ytringsfrihet og trykkefrihet nedfelt i grunnlovens paragraf 100 allerede i 1814. Og at det her heter at frimodige ytringer om statsstyrelsen og hvilken som helst annen gjenstand er tillatt. I 2004 så ble grunnloven endret slik at forbud mot forhåndssensur av trykte medier er direkte uttrykt i lovteksten. Den siste delen av dette kapitlet her må du lese. Den handler om en ny debatt om ytringsfrihetens grenser. Spørsmålet er, som det er formulert i teksten, kan det tenkes situasjoner der andre grunnleggende interesser og verdier kommer i strid med retten til frie ytringer? Eksempelet her er jo karikaturtegningene av profeten Muhammed i den danske avisen Jyllandsposten og Norske Magasinet. I tillegg så har vi, er det snakk om paparazzi-fotografene som forfølger kjendiser, for eksempel prinsesse Diana, som også har medført en debatt om grensene for privatlivets fred og grenser, og hvordan disse møter ytringsfrihetens grenser. Det siste som er nevnt i denne artikkelen her er WikiLeaks, som i 2010 offentliggjorde enorme mengder med hemmeligstemplede dokumenter. I kjølvannet av dette har absolutt diskusjonen gått hvor grensen går mellom ytringsfrihet og nødvendig hemmelighold i forhold med tanke på rikets sikkerhet. Alle disse problemstillingene er relevant for grunnlovens paragraf 100, og da foreslår jeg at vi rett og slett klikker oss inn på grunnlovens paragraf 100 for å se hva det er som egentlig står der. Her kan vi lese at ytringsfrihet bør finne sted. Ingen kan holdes rettslig ansvarlig for å ha meddelt eller mottatt opplysninger, ideer eller budskap, med mindre det lar seg forsvare holdt opp imot ytringsfrihetens begrunnelse i sannhetssøken, demokrati og individets frie meningsdannelse. Det rettslige ansvar bør være foreskrevet i lov. Vi skal dvele litt med denne paragrafen, den første paragrafen 100s første del, eller første ledd, som man sier, og fokusere på dette med ytringsfrihetens begrunnelse i sannhetssøken, demokrati og individets frie meningsdannelse. For her ser vi at vi får vite hvorfor det er verdifullt å ha ytringsfrihet. Vi tenker oss at vi er nødt til å ha ytringsfrihet hvis vi skal finne sannheten. Det blir umulig å klare å kartlegge fakta eller komme fram til noe fornuftig hvis vi ikke har lov til å ytre oss. Så kommer hensynet til demokratiet.
dette at hvis vi skal ha et levende demokrati som skal fungere, så er vi nødt til å ha opplysninger og informasjon, og det må være mulig for folk å kunne ytre seg både om sine meninger og om fakta, altså opplysninger. Til sist, den tredje begrunnelsen, tredje punktet i begrunnelsen for ytringsfriheten, finner vi i individets frie meningsdannelse. Dette at ethvert individ har rett til å ha sin egen mening. Når vi går videre i paragraf 100, så kan vi lese at frimodige ytringer om statsstyrelsen og hvilken som helst annen gjenstand er enhver tillatt. Vi har også lov til å ytre oss om hva som helst. Men så kommer det noen forbehold, for det kan kun settes slike klare definerte grenser for denne rett, hvor særlig tungtveiende hensyn gjør det forsvarlig holdt opp imot ytringsfrihetens begrunnelser. Det er altså sånn at i den loven så får vi vite at det kan være ting vi ikke har lov til å si likevel, hvis det er særlig tungtveiende hensyn. Så da er det verdt å merke seg at vi må finne ut av hva de særlig tungtveiende hensynene er. Hensynet til privatlivets fred, er det et viktig tungtveiende hensyn? Er hensynet til rikets sikkerhet et tungtveiende hensyn, og så videre. Det skal vi lese mer om nedenfor. Når vi nå leser videre, så leser vi at forhåndssensur og andre forebyggende forholdsregler kunne ikke benyttes, med mindre det er nødvendig for å beskytte barn og unge opp imot skadelig påvirkning fra levende bilder. Det vi leser her er altså at vi ikke har lov til å drive med forhåndssensur, eller forsøke å forhindre at ytringer ytres. Men det finnes altså noen unntak her også, og et av unntakene er altså at vi skal kunne beskytte barn og unge imot skadelig påvirkning fra levende bilder. Det er litt artig det der med levende bilder, og noe som du som medieviter kan grunne på, hvorfor bare levende bilder. Vi har altså ikke forhåndssensur mot tekst. Vi har heller ikke forhåndssensur i Norge mot lyd eller musikk. Men det er altså film som vi kan holde på med forhåndssensur i forhold til. Hva er det med filmen som vi tenker er så mye mer virkningsfullt enn andre medieformer? Så det er noe grunner på. Den siste setningen her sier enkelt og greit at brevsensur kan ikke settes i verk, eller ei settes i verk, uten i anstalter. Det betyr at du kan ikke hindre folk å få sensurere andres brev, med mindre du har med mindre du er i en anstalt. For eksempel i fengsel så kan du få brev- og besøksforbud. Det neste leddet i denne paragraf 100, der kan vi lese at enhver har rett til innsyn i staten og kommunens akter, altså offentlig retten til å kunne gå inn og se hva det er staten og kommunen holder på med, og til å følge forhandlingene i rettsmøter og folkevalgte organer. Det betyr altså at vi har lov til å gå og møte frem i rettssaker, og vi har lov til å møte opp i Stortinget eller i bystyremøte. Men så får vi igjen vite at det kan i lov fastsettes begrensninger i denne retten utifra hensynet til personvernet. Altså noen ganger så har vi det som vi kaller at retten går for lukkede dører, eller av andre tungtveiende grunner. Så vi har altså her også andre tungtveiende grunner. Og de tungtveiende grunnene, de finner vi blant annet i straffeloven, og det skal vi komme inn på senere. Det siste, den siste leddet i paragraf 100 synes jeg også du skal legge merke til. Nemlig der hvor det står at det påligger statens myndigheter at legge forholdene til rette for en åpen og opplyst offentlig samtale.
Denne setningen kaller vi gjerne for infrastrukturkravet. For hva er det egentlig paragraf 100 forteller oss at staten har som oppgave å gjøre? Jo, å legge forholdene til rette for en åpen og opplyst offentlig samtale. Og hva legger vi da i dette med å legge forholdene til rette? Denne lille biten av paragraf 100 kan være viktig å trekke fram når vi skal snakke om hvorfor vi har den mediepolitikken som vi har. Hvorfor har vi pressestøtte? Hvorfor har vi momsfritak? Hvorfor har vi alle disse ordningene i mediene som det vi har? Og da kan vi si at vi kan begrunne alle disse ordningene blant annet i paragraf 100 i Grunnloven, hvor det heter seg at det påligger statens myndigheter å legge forholdene til rette for en åpen og opplyst offentlig samtale. Dette er altså paragraf 100 i Grunnloven, og det kan være verdt å sette seg ned og lese denne litt grann grundig, selv om den nå er skrevet i dette snåle, gammeldagse språket som Grunnloven er skrevet i.